stille seg bak. I planutvalget, når planutvalget diskuterte denne saken, så ble det diskutert støyproblematikk og trafikkavvikling. Og det er jo da satt når et utvalg som skal se på det som går på trafikkavvikling. Venstres representant tok opp det som gikk på støy. Og jeg har lyst, ordfører, vi kommer ikke til å stemme imot den enstemmige innstillingen, men jeg har lyst til å problematisere litt grann dette. Når en har disse store arrangementene, der er snakk om maks 7 i året, så er det klart at for de som bor i dette området, og som har bodd i dette området i mange, mange år, så er dette en utfordring. Og vi diskuterte dette litt på vårt gruppemøte, og så har vi jo før i etterkant fått en telefon fra en av byens eldre hedersmann, en 86 år gammel mann som bor oppe i dette området. Og som da forteller, og dette er jo selvfølgelig relatert til det som skjedde i arrangementet som var helt godt, men som da forteller hvordan han opplevde dette arrangementet. Med folk som kom inn i hagen, urinerte, spydde, masse bråk og uro. Og som føler seg krenka når dette skjer. Og det har jeg ordfører veldig stor forståelse for. Så spørs det, hva gjør du da i forhold til når dette sånne arrangementet skal holdes? Og da er min oppfordring at de som arrangerer og står som arrangør, de må sikre et skikkelig vakthold. De må sikre tilgang til toaletter, alt det som skal til for sånne store arrangement. Og vi har lyst til å følge med hva som skjer når disse arrangementene er der, for rett og slett å ha et øye på hva gjør det for å sikre at beboerne i området ikke blir utsatt for sånne opplevelser. Og det har faktisk noe med at de som har buset seg oppi her, i den tid det var et vatten som lå i nærheten, før idretten var der, man skal også ha litt respekt for disse menneskene. Altså når du busetter deg en plass, så busetter du deg ut fra de forholdene som var. Og så at man følger litt med, og det håper vi fører at en skal være litt oppmerksom på hvordan byens borgere kan oppleve sånne ting.